Hva heter dere? Jeg heter Agnes. Janne. Edith. Hvorfor synes dere det er hyggelig å komme hit til Vår Frue menighet? Fordi at jeg har vært her ganske lenge da, så jeg blir jo vant med å være her. Vi drar her med mormor og morfar. Det er veldig fint her, og så er det veldig fine sanger. Så heldig her i Ålesund at vi har en veldig god ortodoks prest som har bidratt veldig mye til menigheten i Pater Ole Martin. Det er jo veldig godt i det store og det hele. Det er klart vi har en stor polsk gruppe, men de er også veldig inkluderende, slik at jeg som norsk og konvertitt har kommet veldig godt inn i miljøet. Det ser vi også har mye med prestene våre å gjøre, som tilrettelegger for at vi skal kunne bli bedre kjent og integrert. Hvordan er det å være sogneadministrator for menigheten? En stor glede for meg. Jeg føler det som et privilegium å få virke her på Sunnmøre. De 5 årene har gått fort, og jeg blir gjerne værende en stund til hvis jeg får lov. Og hva er det beste med å være sogneadministrator for Vår Frue menighet? Det beste er nok å få være sammen med alle de flotte menneskene som bor her i menigheten, og få ledsage dem på troens vei, ikke minst få lære av dem like mye som jeg har nå å undervise dem. Og hvordan vil du beskrive miljøet i menigheten? Beskriv det som godt. Ingen menighet er perfekt. Alle menigheter har enkelte konflikter, men det er ikke et fremtredende trekk hos oss. Så vidt jeg kan bedømme, så er det en forholdsvis harmonisk menighet, et veldig hyggelig sted å være. Og hva vil du si til de som lurer på å besøke Vår Frue menighet her i Ålesund? Det synes jeg absolutt de skal gjøre. Det er ingen grunn til å la være. Ålesund er en vakker by og ligger i kanskje den vakreste delen av Norge, så det er bare å komme til Ålesund. Altså, vi konverterte, min fru og jeg, for 12 år siden. 11 år siden er det faktisk, og en må jo som kristen tilhøre kirken med stor K, og så er det veldig spennende å være norsk katolikk, konvertitt i Ålesund, for vi er jo så veldig få her. Det er vel den menigheten i Norge som har færrest norske. Her er 72 nasjonaliteter. Og det er veldig oppdragende for oss fra Norge å være en liten minoritet i den verdensvide kirken. Hvorfor synes du det er fint å komme hit til Vår Frue menighet? Det er fordi at jeg føler at det er mitt åndelige hjem og har blitt veldig godt mottatt her etter konvertering i 2014. Ja, hvordan vil du karakterisere miljøet her i menigheten? Det er veldig fint miljø, og det er preget av svært mange nasjoner, og jeg føler at vi er en stor familie.